President, jeg skal litt tilbake til kommunene, fordi kommunene og de ansatte i kommunene har gjort en formidabel innsats gjennom denne perioden. De har gjort jobben for regjeringen når det gjelder å beskytte våre eldre, når det gjelder smittevern, når det gjelder å nå gjenåpne barnehager og skoler. Og det hjelper ikke så mye å se at kommunene skal roe seg ned, for usikkerheten i kommunene er et faktum. De er usikre. De ser de har hatt høye kostnader. De ser at skatteinntektene kommer til å svikte. Og resultatet av det er en sånn usikkerhet, det kan bli at de strammer inn. Og i en tid med høy arbeidsledighet så ville det vært veldig uheldig. Hvorfor vil ikke regjeringen i stedet bruke kommunene som en motor til å få flere folk i arbeid? Hvorfor vil de ikke bruke kommunene til å gjennomføre vedlikeholdsprosjekt, investeringer, infrastruktur og få hjulene i gang igjen? Det kunne kommunene ha blitt brukt til, men det er klart at da kreves det ressurser for at kommunene skal klare det. Statsminister Solberg. President, jeg er helt enig at det vil være feil å gjennomføre velferdskutt i dag, basert på en usikkerhet. Og derfor er det sånn at vi har sagt at kommunene skal kompenseres for de inntektsviktene. Det inntektsnivået som blir lagt til grunn for året kommer til å bli opprettholdt i bunn. Det er det som også står i revidert nasjonalbudsjett og i kommuneproposisjonen. Og så har vi sagt at vi skal kompensere for det som er nødvendige, smittevernstiltak og utgifter som kommer knyttet til det. Sånn at jeg er opptatt av at det ikke er noe grunnlag for norske kommuner å sette i gang med velferdskutt. Men vi lever alle under usikkerhet på alle disse områdene. Når det gjelder spørsmål om vedlikeholdsoppgaver og annet, så er det en del typisk fase 3-bit som vi kommer tilbake igjen til. Og da vil jo det i så fall være i øremerkete penger brukt til akkurat det, sånn som vi har gjort gjennom andre kriser. Og det er noe av det vi nå gjør, er å jobbe med å kartlegge på hvordan er utviklingen for eksempel knyttet til hele byggenæringen og anleggsnæringen, for å se om det er et av de viktige virkemidlene å sette i gang med.